Jeg veldig spent og gleder meg til seminaret. Jeg må bare begynne å si at litt sånn spennende på hvordan dette skal gå. Greia at vi skal nå inn i noen kompliserte ting da. Og det er sikkert det er komplisert for dere, men det er komplisert for meg. Og da prøve å si noe liksom, ja, litt sånn lettfattelig og brukende på i løpet av halvannen times tid, det kan bli spennende å se. Så jeg er veldig åpen for dialog. Rekk opp hånda, spør, stopp meg, snakker for fort, bruker ord som er for vanskelig, eller du bare, det har jo ingenting med praktisk hverdag å gjøre, vær så snill. Ja? Og så ser vi hvordan det går. Okay? Jeg er stipendiat i noe som heter religionspedagogikk, og på et del større forskningsprosjekt som på fint forkortelse kalles LETTRA. Og det står for Learning and Knowledge Trajectories in Congregations. Litt vanskelig. Men vi har en hjemmeside som snart blir enda finere enn den er nå. Så jeg bare vil vise hvordan slik ser det ut. Lettra.mf.no. Så der kan dere gjerne gå inn og se etter hvert. Og der skal vi også publisere noen av artiklene som vi allerede har skrevet, og der kommer det altså mer og mer ting etter hvert da. Men vi driver nå som jobber med denne siden for å få den litt mer brukervennlig. Men den er ute på nettet altså. Ja, kan si to ord til om Lettra. Det er et forskningsprosjekt hvor tema som læring og kunnskap er som headingen i menigheter. Så vi tar læringsteori, kunnskapsteori, som de da bruker på universitetet og andre sammenhenger, og tar det inn i menigheter. Hvordan kan vi forstå disse temaene her? Og det er 3 professorer, og vi er nå i hvert fall 4 stipendiater, og så er det pluss noen liksom andre folk som forsker på disse tingene. Men vi forsker på ulike grupper. Det er noen som forsker på prester, hvordan de lærer i yrket, som i profesjonene sine. Noen på diakoner, kateketer, frivillige, noen på 6-åringer, ungdommer, og jeg da på konfirmanter. Ja, det kan du lese mer om på denne hjemmesiden. Greit, da går vi tilbake til denne siden her. Men vi har jo noe kristen kunnskap som vi skal lære bort. Dette sa en prest til meg. Vi så diskuterte konfirmasjon og konfirmasjonsundervisning, og så sa det her. Og jeg synes det var så egentlig så godt sagt, for det satte noen sånne tanker som jeg jobber selv, litt sånn, jeg fikk litt aha-opplevelse. Ja, riktig, ja. For det representerer et syn på kunnskap. Ja. Vi har noe kristen kunnskap, og vi skal lære det bort. Og dette synet på kunnskap tror jeg vi kan kanskje finne tilsvarende som her. Brille er noe som setter programmet. Og bare legg merke til setningen der det står i programmet. Harald Eia prøver å presse litt kunnskap inn i nøtta til Bård Tufte Johansen og de andre personer. Og dette synet på kunnskap er at det er noe mer eller mindre kanskje håndfast på en eller annen måte. Vi vet i hvert fall hva det er. Og vi skal plassere det et sted, og vi skal plassere det her i hodet. Og det her er faktisk et tradisjonelt syn på kunnskap, så det er ikke rart at mange av oss, og inkludert meg selv, gjerne har snakket om kunnskap på den måten, og også da kristen kunnskap. Men interessant er jo at allerede for et par tusen år siden, og litt mer, så ble jo denne kunnskapsforståelsen utfordret. Aristoteles for eksempel opererte med 3 ulike forståelser av kunnskap. Det er sikkert kjent for flere av dere. Men han snakket om epistemisk kunnskap. Jeg skriver veldig sykt. Det er for å tenke kunnskap som type her. Ja? Kognitivt, at det er noe teoretisk jeg kan gjøre rede for. Vi plasserer det ofte i hodet på en måte.
Men Aristoteles var også opptatt av noe han kalte tekne. En form for teknisk kunnskap. Men den er ikke plassert her, da, ifølge Aristoteles. Den er plassert mye mer i liksom, hva vi gjør. Da. Ferdigheter. Teknisk. At jeg vet hvordan noe funker, eller får det til å funke. Men Aristoteles dro det hakket videre. Han snakket også om fronetisk kunnskap. Og da snakker han om en form for praktisk kunnskap, en form for visdom, en form for intuisjon, en form for skjønn, som også er kunnskap ifølge Aristoteles. Og da plasserer vi kunnskap et helt annet sted. Ja? Og andre filosofer senere som har jobbet med kunnskap snakker om at kunnskapen den er skjult. Tacit knowledge på engelsk. Hvor mange ganger har du ikke opplevd, hvis du er i en ny setting, at det er noe av koder her, det er et eller annet som jeg ikke helt skjønner, men som tydeligvis noen andre forskjønner. En franskmann som heter Bourdieu brukte metaforen spill. Er det noen som har hørt om sporten cricket? Er det noen som kan cricket her? Er det ikke på nå? Hva er det? You know cricket? Ja. En som kan cricket her? Espen. Ja. Nei, er det noen som kan cricket? Ja, det er det. Cricket er en kjempestor sport. Hvis du har hørt på herreavdelingen på P3, de var jo en periode utrolig opptatt av cricket, og sendte jo, og nå de store turneringene på cricket, og gikk jo gjennom det spennende cricket, så hadde du sikkert kanskje 1% av alle som hørte på P3 herreavdelingen som bare klarte å følge med. Og det er så interessant å se på cricket live, da. Det var jo 5-6 timer, men du bare switcha gjennom på kanalen, og så plutselig er cricket, og så sitter jeg og ser på, skjønner ingenting, og så plutselig bare jubler folk, jeg bare, what? Ja, null peil på egentlig, ja. Det er form for skjult kunnskap, da. Og andre også snakker om at kunnskapen er kroppslig. At den sitter i kroppen vår, ja. At det gjør noe hvordan vi oppfører oss. At vi vet at stoler er til å sitte på, eller vi vet at vi ikke skal banne høyt i kantina på MF. Ja. Det er akkurat sånn at de er både skjult og som sitter i kroppen vår. Og grunnen til å bruke en litt sånn snodig intro er for å utfordre dette der. For hvis kunnskap ikke er så håndgripelig, hva gjør vi med det? Og hva gjør vi med kristen kunnskap? Hva gjør vi da i forhold til konfirmanter? Det er det som vi skal prøve å snakke om i dag. Konfirmanter og kristen læring. Et par viktige temaer som vi da må innom er jo da, hva er læring? Det skal vi bruke mye tid på. Vi skal diskutere litt sånn på slutten, hva er kristen læring? Og her har jeg litt sidespor her med at nå får dere ta det litt midt i doktorgradsprosjekt. Jeg er bokstavelig midt i. Jeg har cirka 2 år igjen, så det er halvveis. Og så har jeg operert med begrepet kristen læring, og så har det provosert en del folk, fordi læring kan ikke være kristent og sånne ting. Så jeg er for usikker på hvor mange kamper jeg greier å ta med det begrepet her. Men jeg holder det litt sånn fortsatt da. Så hvis jeg snakker om et år, så kan det at jeg ikke bruker lenger, men jeg synes det er litt spennende, nettopp fordi det er folk stusser litt på det her, du kan ikke si det. Vi skal prøve å diskutere litt det da. Og så, hva er kristen kunnskap, og kan denne kunnskapen læres? Allerede nå kan det være at du tenker bare, hjelp med meg, hvor er det nødvendig, kan den læres liksom? Må du gjøre det så vanskelig? Vel, hva er læring? Vi kan begynne der da. Snakker jeg for fort? Nei, fint. For å si det veldig enkelt da. Læring kan forstås som forandring, endring, bevegelse, forhandling, og så er det to be continued. Og grunnen til det er fordi jeg vet ikke helt selv. Men det her er en helt viktig bit av læring. Hvis jeg sier det veldig enkelt, skal jeg si at læring er forandring. Det er rett og slett hvordan vi endres. Og kanskje i stedet for å bruke ordet læring, kristen forandring, da begynner vi liksom å få litt andre
Eller hvordan vi kristen bevegelse, hva det for noe liksom? Ja. En kristen forandring. Men problemet at hvordan ting forandres, og hvor det skjer, og når det skjer, det vært mye debatt om. Jeg siterer Ivar Bråten: begrepet læring omstridt på begynnelsen av det 21. århundre. Det betydelig uenighet om hvordan læring skal defineres, om hva som kjennetegner læring, og hvor læring finner sted. Og det her ikke noe som helst. Det her en professor i pedagogikk som har skrevet bok, og flere masse bøker, men også en som heter Læring, jobber på utdanningsvitenskapelig fakultet på Blindern. Det her en veldig spennende bok, og spesielt innledningskapitlet, for der går han igjennom liksom, hva debatten her liksom. Man kan snakke om 3 retninger. I dag det egentlig 2 hovedretninger. Men hvis vi skal nevne 3 typer hovedretninger som har noen ganske bestemte meninger om hva læring Og det her veldig ulike forståelser. Altså. Grunnen til at jeg sier det før vi går til fordi ofte når jeg måtte introdusere det, så føler jeg at folk ikke helt catcher det, og det gjorde jeg ikke selv heller, tok på tid. Men det ikke læringsmetoder, det litt viktig å si. Det ikke liksom hvordan, altså sånn, det ikke metodikk, det faktisk en forståelse av hvordan virkelighet og hvordan vi forholder oss til det. Altså. Det sånn grunnleggende greier. Det første ble kalt behaviorisme. Behaviorism. Den var det store greia på tidlig 1900-tallet. Pavlos hunder, noen som har hørt om det? Ja. En av de virkelig store psykologene, adferdspsykologene, russer. Jeg har skjønt at NRK driver og viser en serie for til psykologi, tror jeg, hvor en episode gikk igjennom og viste noen klipp fra eksperimentene til Pavlos og andre behavorister, som var egentlig veldig både interessant og sjokkerende. Poenget her at læring kun det som vi kan se empirisk, virkelig observere. Det en type endring som vi kan observere. Det det vi forstår som læring. Og det en forståelse av mennesket og sinnet at vi har noe som vi stimulerer et individ med, så får vi en eller annen respons. Paulo, han gjorde noen forsøk i laboratorium med hunder, og målte hvor mye sekret heter. Altså, når vissene skal ha spise, så begynner de å utskille vann eller i munnen. Og så var det noen klikkelyder, eller noen menn i hvite frakker som kom med mat. Altså, det var en eller annen sånn respons. Etter hvert da, så sluttet han å komme med maten, og bare kom med disse klikkelydene, eller hva det var, så begynte hundene å reagere. Adferden reagerte på samme måte, selv om ikke selv maten var det. Og da kunne han påvise at det var en av når du fikk den responsen, så skjedde denne adferden. Utfordringen var at man tenkte det samme om menneskene. At det var like lett å på en måte plassere en type forståelse av disse dyrene som en menneske. Og så møtte jeg kraftig motbør etter hvert med man sa at nei, du glemmer jo alt hva mennesket tolker og erfarer og opplever, og hva vi gjør. Det masse ting inni her som vi ikke kan se direkte, liksom. Så ikke kan observere. Det da kognitive, mentale strukturer, koblinger, hjerne og sinn som gjør at vi tenker slik vi gjør, som vi ikke kan se da. Og som var kjempefront mot behaviorismen, og som vant på mange måter terreng da. Kognitivistiske læringssynet.
Og det fortsatt en kjempeviktig retning hvordan vi forstår læring i dag. Absolutt. Men så, og da særlig i Vesten, så har de siste 10 årene bare vokst fram et tredje alternativ, som blir kalt dette sosiokulturelt læringssyn. Og da kan du tenke deg at det kognitive har på en måte linsa veldig på individet. Individet, og man forstår liksom en person her, man kan se da koblet det egentlig mer eller mindre liksom fra at kunnskapen på utsida, og hvordan individet, mentale greier som skjer, ja, det er for læringen. Hvilke endringer og sånt. Mens det sosiokulturelle åpner linsa og sier at nei, det ikke så lett. Vi kan ikke bare se individet. Individet en del av noe. Det en del av en sammenheng. Det en del av en verden. Og det kom en heftig debatt som pågår enda. Debatten har det groet seg litt, men der virkelig 2 leirer, altså. Vårt prosjekt, Lettra, innenfor dette sosiokulturelle synet, innenfor den type av paraply. Og det legger sterke føringer for hvordan vi jobber og tenker om læring. Det det jeg skal nå prøve å si noe om, for jeg mener at det her reiser betydelige viktige spørsmål i møte med kristen kunnskap, konfirmanter og kristen læring. Før vi kommer dit. Det var en matematiker som heter Anna Svard, som skrev en forskningsartikkel på slutt av 90-tallet, som prøvde hva det vi krangler om her, liksom? Disse ulike synene. Og da spesifikt det kognitive og sosiokulturelle. Så hun utarbeidet noen metaforer for å liksom prøve å forklare ulike syn på læring. Og det ene metaforen, der på engelsk var 'learning by acquisition'. Læring som tilegnelse. Det mente hun det typiske kognitive synet. Læring noe vi tilegner oss. Meaning, ja, kunnskap da der ute. Vi kan definere det mer eller mindre. Vi kan I hvert fall ta det, ja. Og gjerne bli sinnet. Vi setter en form for lagringsplass som gjør noe med denne kunnskapen. Det noe vi tilegner oss. Hvilke konsekvenser får det? Jo, og det kanskje ikke så lett å se her nå. Konsekvensene at når vi kan på en måte bestemme kunnskap, så kan vi flytte det fra sammenheng til sammenheng. Kunnskap blir dekontekstualisert. Det kan planlegges, bestemmes. Matematikken du lærer I klasserommet den samme matematikken du kan ta med deg resten av livet I mange ulike sammenhenger. Det utfordrende synet da læring som deltakelse, learning by participation, noe du tar del I. Og innenfor dette så mener jeg at og da, de tidligere kritikerne gikk jo kanskje veldig langt da. Så at det ikke snakk om alt som skjer av læring og kunnskap. Det situert. Situated. Det knyttet til den konteksten det skjer. Kunnskap kan ikke overføres. Matematikken du lærer I klasserommet, kan du ikke bruke I butikken. Du bruker en annen form for matematikk når du på butikken, enn det du lærer I klasserommet, for å si det sånn enkelt. Så faktisk læring handler ikke om å tilegne seg noe. Læring handler om å bli del av et form for fellesskap som gjør noe. Og det læring det, å bli del av dette fellesskapet. Ja, to partake I something. Og så det noen finske forskere som har måttet tatt disse to metaforene og ikke nødvendigvis prøvd å kombinere det, men på en måte da. Utfordringen med liksom, tilegnelse det ekstremt individualistisk da. Det en person, kunnskapen kan ta sånn, ja. Og kanskje utfordringen med deltakelsesynet at det blir nok noen ganger litt sånn det rett og slett at du kommer bare til et fellesskap så handler læring egentlig mer om å bare lære seg normene, kodene
praksisen mer eller mindre passivt. Da. Og så sier de, det jo ikke det som skjer. Det skjer det, men det skjer noe mer her også. Fordi individet som kommer inn i denne gruppa, fellesskapet, sammenhengen, konteksten, ofte det endrer jo noe av normene, praksisen. Det skaper også noe nytt, da, sier disse finske forskerne. Og de skrev en artikkel som kom i 2005. De lanserte da et tredje metafor. Læring gjennom ny kunnskaping. Learning by the creation, knowledge creation metafor her som deres tegn. Knowledge creation metafor. For å si at et individ kommer, blir del av et fellesskap og skaper nye redskaper, skaper en ny kunnskap. Det en treleddet prosess som også kan være ganske utfordrende. Ja. Jeg gir det her litt som et tilbaketeppe for å vise noe av debatten og syn på læring. Nå skal jeg prøve å... Ja. Og Svart sier da, denne for, jeg ser flere vinklet og bare ofte her var litt vanskelig å forstå, og hun sier at det tilegnelsesmetaforen, the acquisition metafor for læring, det sitter så sterkt i vår forståelse av læring at vi sannsynligvis aldri ville tenkt på det hvis ikke et annet alternativ hadde vokst frem. Altså, å tilegne seg, det den type måten vi ofte sosialisert i en vestlig kontekst, hvordan vi forstår læringen. Og jeg mener at vi har bare tatt dette for gitt over nesten da, århundre og kanskje årtusener også, hvordan vi tenker om kunnskap og læring. Og så begynte det nye utfordrende syn, og så begynte folk å tenke, ja, søren heller det sånn. Og mange teoretikere innenfor type deltakelsesmetaforen vil ikke bruke begrepet kunnskap engang. Vi bruker og kunnskap her. Altså, du kan ikke snakke om noe fast, det noe som skjer. Læring en sosial praksis da, hele veien. Det mener jeg altså at vi hadde liksom ikke begynt å tenke annerledes, eller sett at det her en annen måte å tenke på. For nettopp fordi vi så sterkt sosialisert da, i denne måten å tenke på. Jeg har et sitat fra en som heter Gregory Bateson, som jeg synes sier noe spennende her da, om i forhold til hvor kunnskap blir plassert, eller hodet da. Suppose I'm a blind man, and I use a stick. I go tap, tap, tap. Where do I start? Jeg bare stopper før jeg leser videre. Hvor begynner jeg? Spør Gregory Bateson. Tenk deg at du en blind mann, ikke sant? Du går med denne stokken her for å finne fram din vei i virkeligheten. Hvor jeg? Rent fysisk, ja? Hvor jeg? Spør Gregory Bateson. Is my mental system bounded at the hand of the stick? Der jeg kan føle denne stokken. Is it bounded by my skin? Det der grensa går for hvor jeg begynner og hvor jeg starter? Det sånn huden? Or does it start halfway up the stick? Does it start at the tip of the stick? Og skjønner du, nå begynner vi å utvide linsa for hvor jeg starter, hvor jeg eksisterer, hvor jeg holder meg til virkeligheten. Og begynner å viske ut et indre og et ytre. Denne PowerPointen blir lagt ut på Ungdomsbladet denne etter hvert, så kan dere gå tilbake og bare se på den. Dette litt sånn vanskelig å catche opp. Grunnen til det for vi har noe fått som heter opplysningstida, som lærte oss at det et indre og et ytre, at jeg eksisterer fordi jeg tenker, og at virkeligheten sitter her i en rasjonell tenkning. Det blir totalt utfordret av et sitat som dette her, og også av et sosiokulturelt lærersyn. Vi går videre. Moro? En som har vært en viktig person da, for vår sosialisering av type kognitivt, individualistisk, mentalt, læring skjer oppi dette kind of ting. Jean Piaget.
En professor i Göteborg, han heter Roger Selja, riktig nok en av disse sosiale gutta. Han kan en god del av Piaget, og han har skrevet det, hvor han har sagt at vi kan ikke overvurdere hvor mye Piaget har hatt for pedagogikk i nordisk sammenheng og vår tenkning om lærerkunnskap. Piaget, slik ut, en snill herremann, han ser hva det ser ut. Han var opptatt av læring, det å konstruere kunnskap fra ytre påvirkning. Og skal du bare huske på det at Piaget selv da, hvis nok ikke var så glad på å bli kalt pedagog, det Piaget var opptatt av, var hvordan det kunnskap blir konstruert. Veldig kort fortalt, så var Piaget en sosial konstruktivist. Meaning, kunnskap noe jeg konstruerer. Det var det Piaget var veldig opptatt av. Jeg kommer tilbake til det. Bare gå litt igjen med Piaget. Han mente at et barn blir født med mentale skjemaer. Dette skjemaet ekstremt viktig for hvordan vi forstår læring og kunnskap. Det noe av begrepet assimilasjon, akkomodamasjon, hvor dette skjemaet at vi forholder oss til kultur, og Piaget var veldig opptatt av kultur. Veldig opptatt av kultur rundt oss. Absolutt. Kjempeviktig. For det har noe med hvordan kunnskapen blir skapt og hvordan det skjer. Det et møte med nye fenomener som blir da ført inn i et gammelt mentalt skjema, eller at dette skjemaet endres totalt. Jeg skal gå litt videre. For poenget med Piaget var opptatt av at disse skjemaene knyttet til en form for stadietenkning. At det visse nivåer et barn, ungdom, form for utvikling som delt inn i stadier som begrenser hvordan dette skjemaet funker. Og her var Piaget veldig tydelig. Du kan ikke gå forbi utviklingen. Du kan ikke gå forbi stadiet. Det bare tull. Ja, nå har ikke jeg huet hvor disse stadiene, men var det 6 år, så var det abstrakte begreper. Ja, det kan dere lese det hvis dere nysgjerrig på Wikipedia eller whatever. Men poenget her viktig at vi kommer med noen stadier. Stadiene kan du ikke gå forbi. Og kunnskap oppstår gjennom opplevelse av kulturen. Og her det et punkt som jeg ønsker å stresse litt av. Og denne Selje i hans bok om læring viser eksempler fra intervju med lærere og klasserom i Sverige. Og med et typisk eksempel på en forståelse som inspirert av Piaget nettopp det at barnet skal bare erfare. Det skal bare oppleve. Det skal bare stå og undre seg. Så skjer kunnskapen. Læringen kommer sånn nedenfra, så vokser opp sånn induktivt. Så læreren må ikke stå i veien for dette her. Må ikke prøve å komme og prøve å utvikle mer enn han kan. Det skal bare skje. Fordi kunnskapen her ute. Jeg konstruerer det selv. Du med? Ja. Kristen kunnskap skal liksom det bare skjer. Fordi vi bare erfarer det, vi bare opplever det, vi undres, så bare kommer det. Mener Piaget. Og han mente også at språk ikke var da viktig for kunnskapen. Språket vokste også bare opp innenfra, og det var ikke noe vi kunne på en måte bruke noe mer, fordi det var kulturen her, tingene som møtte, som vokste opp innenfra. Ok. Han har en sterk utfordrer, og denne utfordreren har ikke vi i Vesten visst så mye om. Før noen få tiår tilbake. Jeg har sikkert en sammenheng med noe som heter Sovjetunionen. Men det var faktisk en psykolog, og han gjorde veldig mye rart og veldig mye forskjellig, som ble født samtidig som Piaget. Og faktisk
forholdt seg til Piaget og skrev kritisk til Piaget, og var faktisk enig med Piaget på veldig mye. Han het Lev Vygotsky. Født samme år, døde veldig tidlig, dessverre. Døde av tuberkulose, han var 37 år gammel. En jøde. Og bare litt historisk fakta før vi går videre. På den tiden når Vygotsky da levde i Russland, så fikk ikke jøder tilgang til høyere utdanning. Kun bare en liten prosent, jeg husker ikke om det var 2 eller 3%, ved loddtrekning. Og her har vi et utrolig geni. Han ble kalt psykologens Mozart eller noe annet, som dessverre døde veldig ung. Og vinner et lodd og får ta høyere utdanning. Og trer opp på en stor kongress i psykologi uten å være utdannet psykolog, og utfordrer det behaviristiske læringssynet, og folk bare, hvem denne fyren liksom? Og hans tekster begynte vi å dukke opp i Vesten igjen, kun for noen få 10 år siden også. Og det har til og med vært så rotete og brokete versjoner av hans tekster, så det de siste versjonene av hans bøker som man bør lese, både engelsk og norske. Så det her og noe gode fragmenterte ting også, det ikke alltid like lett å skjønne hva man vil. Men det et par veldig sentrale ting da. Altså, språket og kulturen før barnet. Piaget, språket vokser fram. Nei, sier Vygotsky. Språket, det noe barnet går inn i, for det finnes før barnet. Kulturen, den tar bolig i individet. Det ikke individet som på en måte konstruerer, og så på en måte skaper kulturen. Barnet, ungdommen, går inn i en sammenheng med kunnskap og kultur. Og han utfordret disse stadiene. Og han sa at det var mulig å lære mer enn du egentlig kan. Han enig i at det en type utvikling, selvfølgelig, men han mente at med riktige hjelpemidler, med god lærer, god voksenrolle, språk for eksempel, så kan du lære mer enn du egentlig i stand til. Så et viktig pedagogisk prinsipp for Vygotsky det å ikke forstå. Fordi du begynner da å strekke deg etter det du ikke forstår. Men til et visst punkt til Vygotsky, at hvis du avhengig nettopp av å ha denne kulturen rundt deg som kan dra deg på en måte i riktig retning. For de som interessert, det dette proksimale utviklingszone som begrepet til Vygotsky. Og han har et helhetlig syn på psykologi. Det et sånn H2O-eksempel, han bruker det som et metafor. Han sier at hvis du skal forske på vann, liksom, så hvis du deler det ned i elementer, for det han mente at en annen type syn på mennesker gjorde, at du bare tok liksom og koblet det bort fra en helhet, inn i et laboratorium, og delte det opp. Da sitter du igjen med H2O, og det jo liksom ikke vann, det jo hydrogen og fraksjon. Det sånn naturfag. Og her møter vi en utrolig interessant konsekvens. Helhet. Når Vygotsky åpner da linsa, så sier han at mennesket må forstås i en kontekst. Og kunnskap knyttet til en sammenheng. Og så neste punkt, som da det vi skal bruke litt tid videre nå, som kanskje en virkelig store greie, at virkeligheten blir mediert gjennom redskaper. Virkeligheten blir mediert gjennom redskaper. Meaning.
her virkeligheten, la oss si det. Og her da et menneske. Og man har da ikke direkte tilgang til virkeligheten. Det blir mediert. Medium, noe som går igjennom, ikke sant? Er det noe som har vært med på spiritisme? Kanskje ikke? Ja, at det snakker noe igjennom. Marshall McLuhan, en litt sprø medieteoretiker for noen år siden, hadde et begrep hvor han sa «The medium is the message». Og sa at det er selve mediet som er budskapet. Og her er da masse ulike redskaper da. Og språk var et av de viktigste redskapene for Goske. Men også stæsj, liksom. Ting. Og han skifter mellom psykologiske redskaper og fysiske redskaper. Og etter hvert så har det blitt en samletegnelse for en ting, for det var veldig vanskelig å skille. For eksempel, han mente at tanken da, ikke sant, er halvveis liksom en del av oss, men det er også resten av halvveis knyttet til språket. Og språket er jo knyttet til sammenhengen, kulturen. Og sammenheng kulturen går gjennom dette redskapet, dette språket. Sånn. Ja. The central fact about our psychology is the fact of mediation. Hvis dere leser noen type medievitenskapsartikler eller bøker om nå, så bruker de mediation, og mange bruker det begrepet, men det blir brukt annerledes her. For mediation er ikke bare medias påvirkning i dag, internett, TV og sånt nå. Det er det også, men det er også språk. Det er også koppen du holder i hånda. Ja, det er også mennesker kan være artefakter eller redskaper. For artefakter var liksom det her samlebegrepet som han brukte slutt av. Nå skjønner jeg at det begynner å bli mye her. Det er liksom hans type modell. Jeg er litt usikker på han tegnet selv, han hans studenter som egentlig har tegnet han her. Enkleste å se er jo kritikken i møte med behaviorisme da. Hvor de plasserte, ikke sant? Her har man da en form for stimulus, eller man har et subjekt, så har man en respons, et outcome, et eller annet objekt til noen direkte linje her. Men da poenget til logisk er at det går ikke noe direkte. Det går alltid gjennom noe. Det går gjennom språk. Det går gjennom ting. Det går gjennom koder. Det går gjennom ritualer. Det går gjennom bøker. Ja. Som formidler noe. Og som gjør sparer jeg til altså. Som gjør noe. Spørsmål så langt, tror jeg vi faktisk skal si. Vi faktisk, jeg sier det. Spørsmål, oppklarende, ja, noe du lurer på, kommentarer. Nei? Vi kommer til å trekke deg ned på et litt mer omfattende. Ja, Erik? Du ser at det er virkelig man skal lære kunnskap er også et redskap da. Kunnskap er også en artefakt. Kunnskap er en artefakt? Nei, læringen, vi kommer til det. Du stiller litt vanskelige spørsmål som jeg skal føre oss inn i tvert. Det er møtet med virkeligheten. Det skjer nå. Ja. Flere kommentarer? Sorry, Erik, det var litt stålig svart. Vi kan begynne med her da, før vi tar pause. Hva er det her? Vi smiler nå, eller? Hvorfor gjør vi det? Vi sitter på MF.
fleste av dere har vært på gudstjenester før. Noen av dere jobber med gudstjenester. Det her noe... Det er kunnskap vi alle deler. Til apostel som sitter i dette rommet. Ja. Tenk bare å vise et bilde av det, og så bare, og når jeg spør hva det så blir det litt sånn halvteit. Vær så snill. Ja, det her så kjent for oss. Det her betyr så mye for oss. Tenk så mye som går gjennom dette sannsynlig sølvgreiene. Disse greiene som ligger der, som består av vann og mer, sannsynligvis. Ja. Tenk om vi tok det bort. Hva vil det er sikkert vært på en del gudstjenester hvor det ikke tid for nattverd i dag, liksom, så vi bare kutter det. Ja, det jo en debatt. Ja, det familiegudstjenestdag, det blir så mye, så vi bare kutter nattverd igjen. Ja, det gjør jo noe med, gjør det ikke det? Hvis jeg ikke har det. Ja. Denne sølvgreia med da den drikken der som fra druer og det hele, og det som ligger på den andre sølvgreia der, som består av vann og mel, betyr dødsmye, liksom. Virkelig. Jeg tror vi skal la den henge, og så skal vi gå tilbake til den etter pause. Da 10 minutter pause. Og klokka nå... Ja, vi tar de 10 over da. Okay. Da fortsetter vi videre. Skal vi se... Jo, vi hadde disse artefaktene da. Disse redskapene. Og en type redskap som vi alle her kjenner godt. Og vi småler litt når jeg spør til sammen hva det var. Og det betyr mye for oss. Ja, det tror jeg vi alle enige i. Men så vil jeg bringe inn da en franskmann som heter Bruno Latour, som sier noe om artefakter og mediering. Han bruker litt annet ord. Han bruker mediators i stedet for artifacts da, akkurat den sammenhengen her. Hvor han da sier at medierende artefakter, their input is never a good predictor of their output. Their specificity has to be taken into account every time. Mediators transform, translate, distort, and modify the meaning or the elements they are supposed to carry. Da skal vi gå tilbake til det bildet der. Mediators vanskelig å forholde seg til, sier Latour. Fordi meningen, det meningen som de skal supposed to carry, de går i veldig ulike retninger. Vi kan aldri predikte, sier han, hva dette her vil skje. Han sier at det her skjer ting. Hva som skjer, må vi finne ut av hver gang. Og Latour ekstremt opptatt av at de fysiske tingene og mennesket, her det et samspill som tradisjonell sosiologi ikke har sett på. Og ikke vært opptatt av. Nettopp det at disse tingene transform, translate, altså oversette, distort, modify, endrer ordet. Jeg har et par klipp, jeg var litt usikker på tiden her. Ja, vi skjenger på. Is the Eucharist really Jesus? It's just a symbol, right? Welcome back to Who Wants to Be a Saint? I'm St. Robert Bellarmine, and this is our contestant, Amber Bambi Mary. Alright, you've already used your first lifeline, the remove two heretical answers lifeline, but you got 2 more. This question's been giving you a bit of trouble, so let's take a look at it. Okay. The question is the Eucharist really the body, blood, soul, and divinity of Jesus Christ, or is it just a symbol? Would you like to use another lifeline? You still have Ask a Protestant and Phone a Friend. You know, St. Robert, I think I would like to use both lifelines. Both lifelines. All right, let's check with the Protestant.
All right, the answers are back. The Protestants have said it's just a symbol. Now, who would you like to use for your phone a friend? How about God? All right, our friends at A Cross and Cross will get God on the line. Hello. Hello, God. How are you? Good. Good, good. It's St. Robert Bellarmine. Yeah, I'm here with Amber Bambi Mary. Yeah, she's going for $1 million, and she needs your help. All right, you have 30 seconds, and I'm going to turn it over to Amber. Is the Eucharist a symbol or the real body and blood of Christ? Body blood, definitely. Final answer. All right, all right. I'm 100% Got the answer pretty fast there. All right, thanks, God. We'll see you later. All right, I'll see you in a little while. All right, so God says it's his real body, blood, soul, and divinity. And the Protestant says it's not. Who are you going to go with? Well, I think with a question like this, I've got to go with God. All right. So are you going to make A your final answer? That's my final answer. You're right! You just won $1 million in heaven! Yes! Good! We'll see you next week. Great show, isn't it? Not to demean the faith of others, but actually, if you say you're a Christian, you shouldn't have a problem believing in the Eucharist. At the Last Supper, Jesus told his apostles, "This is my body, not this is just a symbol." And in John 6, Jesus said, "The bread that I give is my flesh for the life of the world." And a lot of people stopped following him after that. Did he go after them and say, "Wait, I was only talking symbolically"? Did he turn to his apostles and explain to them what he really meant, as he had done so many times before? No. He actually asked his apostles if they were going to leave too. I think Jesus must have been pretty serious about his flesh being true food if he was willing to part ways with some of his best friends over the matter. To learn more, visit youtube.com/youngcatholic or email youngcatholic@ymail.com. Ok. Ikke sant? Og her brukte Young Catholic han bruker jo sånn humorgreier med talkshow om er nattverden er det virkelig Jesu blod og Jesu legeme. Og det er ganske artig, men også kommer litt sånn formanende røst på slutten her at hallo, hvis du skal være kristen så bør du ikke tro noe annet, sier denne unge katolikken da. Så er et annet litt sånn merkelig klipp her. Ikke at jeg har vært litt dans. Jeg tror jeg skal si faktisk hva det er, for det tar litt tid. Altså det her er intervju med en tidligere youth minister som har blitt muslim. Men det interessante er hvordan han ble muslim. Så nå får vi en type hipp muslim. Først var det hipp katolikk, nå får vi hipp muslim. Welcome to the Dean Show today in the studio, backed by popular demand. He's been known now, giving a great lecture on the Dean Show, only on the Dean Show, Islam in the Bible. You can view it at the website, thedeanshow.com. He's back again here in the Dean Show studio. Without further delay, let's bring out our special guest, Joshua Evans. Hi. How are you? We see that last time you were with us, you put on some really great material. Really got to be viewed by a lot of people worldwide, and we want to now, we're glad that you're back with us again. We want to have you talk about this up-and-coming show that you're doing called the True Gospel of Jesus. Yes, this time we're going to do a show based on what was the true gospel message of Jesus Christ. What did he really talk about? You know, we hear that the gospel of Jesus was this, the preachers say this, you know, the pastors say this, but I want to go into the Bible. This is what I did when I wanted to find the truth about God, is I went into the Bible and said, okay, if I follow Jesus, what did he really say? What did he really preach? That's what you're going to be talking about this week on the Dean Show.
for those of you who don't know who Joshua Evans is, he's a former Christian youth minister. Now we have his interview on his section on the Dean Show, along with other shows that he's done. You can view this anytime. Just log on, check it out, and we're going to be adding these new shows along with this one to his section on the Dean Show. So tell us a little more. So you're going to be talking about the true gospel of Jesus. The true gospel of Jesus. Real quickly, give us a glimpse how you came to Islam. I came to Islam back in 1998 after an in-depth search of the Bible. I was trying to become a Bible scholar. I really wanted to use the Bible, since it was to a Christian the way to live your life. So I wanted to know more about this book. I wanted to know everything about it. So as I searched more, I began to realize that there was some things wrong with it, that it was not the true Word of God as most people claim. So then I began an in-depth search that if this is not, then where does the true Word of God lie? What is the true way of life that God wants me to live? So I searched almost every religion that you can think of that is known on the face of the planet, until I finally, by the grace of God, came in contact with Islam. And when I came in contact with Islam and read the Quran, the holy book that is revered by Muslims, that was revealed to Prophet Muhammad, peace be upon him, then I saw that the true gospel message of Jesus Christ and this Quran were one and the same. They were one and the same. Islam and what the Bible really said at its original state were one and the same. So this is how short story, a long story made very short, this is how I accepted Islam. If you want to see the... Ok, så, og her har vi denne muslimen, så det interessante er å si at jeg leste Bibelen så mye. Jeg ville følge Jesus og var youth minister, og bare gjorde dypdykk i Bibelen. Men så fant jeg ut at det her stemmer jo ikke, at det jo mye feil her og sånne ting. Og det hadde en ganske heftig konsekvens da, for hans tro. Ja. Og til slutt da møter da Koran og Islam og sier at det her virkelig noe som fast, og som jeg kan holde meg til et eller annet. Ja. Jeg bruker poenget her for å vise hvordan vi på en måte har noe av de samme tingene. Og helt klart, hvem har trodd å si konsekvenser i Bibelen til en ung fyr som ble muslim, liksom. Men for å bruke da poenget til at vi kan aldri helt ta ting for face value, liksom. Ting gjør noe til at og ting gjør noe med oss. Og hva det ikke gitt. Men Vygotsky vil da si hva disse redskapene, sammenhengen de står i. That's the deal. Her fra en konfirmant som intervjuet, fortell meg hva dette for noe, spør jeg. Så den svar, jeg vet ikke, det liksom blodet av Jesus, sier han. Så sier da denne gutten, dette Jesu legeme, dette Jesu blod. De sier jo det når de gir dere det. Og liksom, når jeg først tok det, så bare sa han, det her Jesu legeme, så dyppet jeg, så bare, det her Jesu blod, så bare, skal jeg liksom spise det nå, når du sier det? Så smakte det sånn, det smakte dritt, rett og slett. Ikke sant? Og jeg tror kanskje en opplevelse erfaring mange kjenner oss igjen i hatt. En konfirmant som da ny til denne sammenhengen, ny til denne konteksten, ny til denne fantastiske artefakten som vi alle bare jeg selvfølgelig vet hva for det. Og møter og bare kropp og blod, liksom. Det smakte dritt, liksom. Ja. Hvilke konsekvenser gir dette for konfirmasjonsundervisning? Det var et retorisk spørsmål. Jeg skal ta et direkte spørsmål om det etterpå, så bør jeg ikke det. Poenget med artefakter at det både materielt, selv språket materielt, ja, det frekvenser, og det har en idé, det ideelt. Det har en type filosofisk forståelse, altså en type som man ikke da kan se da. Det en fysisk greie, men den fysiske greia, hva det kommer også fra en type idésammenheng. Tilbake til nattverdskak og brød og vin. Ja. Det kommer fra jødisk påskemåltid. Det går tusener av år tilbake. Det var Jesus siste måltid. I år, la oss si 333, da cirka.
Nattvær er jo aldri brukt som ord i Bibelen. Du finner ikke ordet nattvær i Bibelen. På gresk, eller altså, det er bare satt inn på norsk sånn type overskrift. Allerede der, ikke sant, har det skjedd en form for fortolkning. Bare tenk på reformasjonen, hva det endret med dette her da. I møte med disse unge katolikkene som, hvis du er kristen, så better believe, liksom. Det her er virkelig real stuff. Eller pinsevekkelse, altså andre former for reformerte menigheter. Jeg husker, jeg er oppvokst i Misjonsforbundet som ikke er luthersk, og så ble jeg medmann slik jeg begynte studiet, og så var jeg på en leir med Misjonsforbundet, som er jo type da, ikke luthersk reformert. Og så skulle vi ha nattvær, og jeg bare forglemmelse sier det her er hvordan det passer bare, nei, minne om, liksom. Dette er minne om Jesu regler, minne om Jesu ord, ja. Er du med? Altså, det er utrolig ulike greier vi tillegger dette her, egentlig, hvis du tenker tilbake. Altså, hvis de disiplene som da, lå da, og spiste og møtte, altså de spiste påskemåltider som deres besteforeldre, forfedre, way back har gjort i generasjoner. Og så tar Jesus og bare snur det helt, altså bare virkelig gjør noe annet. Hvis Peter og Johannes hadde kommet hit og møtt det her, tror du de hadde sånn skjønt hva hulelse dette her, for en liten sånn dings. Ja, det er det fysisk som har endret seg, og så er det en idé som har endret seg. Og det fysiske og ideen er knyttet til et fellesskap. Det er knyttet til en sammenheng. Det er knyttet til en kontekst. Og hvilke redskaper, artefakter er som utgjør av konfirmasjon? For eksempel, ja, vi møter den her, og så møtte da denne konfirmanten i stedet. Men det er også andre ting da. For eksempel ting som dette her da. Som også er en del av konfirmasjonstiden. Som representerer da en helt annen sammenheng. Redskaper som kommer fra ungdommers type livsverden, livshverdag. Som de bringer seg med, og andre ting da. Som møtes da i disse 8 månedene. Ja. Og så er det redskaper som språk, som Vygotsky da var veldig opptatt av. Hvordan snakker vi om disse tingene her? Hvordan snakker de om disse tingene her? Hva forteller vi om disse tingene her? Litt sidespor. Hva gjør det med vår teologi når vi er vant til å ta Guds ord ut med 2 vers der, ut med 3 vers der. Altså på grunn av innsettelsen av noen tall, som går nå er det sikkert 1000 år tilbake eller noe, så gjør det lettere å finne fram i fortellingen om Gud, ja, Jesus og vår fortelling. Men vi kan plukke ting ut av en sammenheng på grunn av disse tallene, som er en form for artefakter, som gjør noe med Guds fortelling. Er det det? Kanskje? Kristen læring. Jeg mener at det her kan vi snakke om kristen læring. Det er en prosess, det er en praksis som er knyttet til en religion som vi kaller kristendom. Den er veldig lokal, kontekstuelt. Ja, det er det. Men likevel så møter man da ulike redskaper som er knyttet både til menighet, men også da disse konfirmantene som bringer med seg fra familie, venner, ja, og språket. Det mener jeg kan en sveng av. Det er snakket om kristenlæring. Hva betyr det? For eksempel nattverd, gudstjenestene, eller Kristuskransen da. Det gir jo mening, gjør det ikke det, for menigheten? Men hvordan gir det mening for konfirmantene?
Og ikke misforstå for det, vi hadde en diskusjon her, vi hadde et forskerseminar hvor det var noen som sa, ja, men du snakker ikke om, altså, vi liker om sosiokulturell teori som ikke er opptatt av forståelse eller kognisjon. Det kan skjønne, kan misforstås, men det her altså, det her handler om forståelse, hvordan, altså meningen, hvordan vi forstår da. Bare at den stopper ikke her, den er knyttet til et veld av ting da. Og hvordan dette veldet av tingene er satt i en sammenheng. Og hvordan det beveger. Blir konfirmantene beveget av redskapene? Endrer de noe? Språk er da et viktig redskap. Men vi skal ta noen spørsmål. Jeg tror jeg bare hopper over den og tar den da enda utfordringer. Ja, utfordring med redskaper, artefakter som ikke gir mening, som ikke beveger eller ikke setter i gang endring. Og et veldig utfordring, mener jeg, er at vi har et veldig høyt absorpsjonsnivå i en type vestlig kristenhet da. Hvor en del av disse fysiske artefaktene blir presentert på en type representasjonsnivå, absorpsjonsnivå. Noen teoretikere innenfor sosiokulturell teori da, jobber med tre ulike nivåer på artefakter. Hvor du har primærnivå, som er det konkrete ting. Det er kopp, det er kniv, også språk. Ja. Men så er det andre nivået, er en representasjon av det konkrete. Liturgi er det. Ja. En oppskrift er det. En tro er det. Og det er her vi ofte snakker da. Nåde, menighet, hva er det? Hva er menighet? Er det fysisk disse 12 000 som bor i sognet? Er det de menneskene som er der? Altså menighet er et aggregert begrep da. Et opphøyd begrep. Er det med? Et abstrahert begrep. Nåde, for ikke snakke om det. Tro. Får det dåpen, og hva betyr det? Skal jeg vokse i det? Ja. Vi opererer med ganske høyt abstraksjonsnivå, som ikke nødvendigvis er konkret brukbart. Jeg sier ikke at det er feil, jeg bare utfordrer liksom. En himmel over livet. Ja. Og hvilke krav stiller sosiokulturell læresyn til menigheten? Hadde vi enda hatt at dette her er kristen kunnskap som kan virkelig bare lære bort. Det hadde vært utrolig enkelt. Da trenger vi en kateket og kanskje et par ungdomsarbeidere, og som kan bare gjøre rede for dette her. Vi samler det sammen, og så forklarer vi og instruerer, og så kan de prøve ut kulturen og oppleve det, og så skjer det et igjen. Og så er det noe som catcher og noe som ikke gjør det. Sånn er det. Men hvis vi tar et sosiokulturelt læresyn på alvor, da utfordrer det spørsmålet etter sammenhengen da. Og hvis de aldri blir deltakere i sammenhengen, da betyr det at de da heller ikke er i stand til å lære artefaktene, at artefaktene ikke endres. Så kanskje opererer vi innenfor en menighet med ulike fellesskap. Kanskje ikke det er egentlig samme menighet engang. Hvis det ikke er en del, hvordan blir man en del av det? Er det bare å møte opp 8 gudstjenester? Liksom? Det er selvfølgelig ikke det. Det utfordrer hele menigheten. Det er forferdelig utfordrende. Så vi godt skal gi oss en skikkelig møte her. Vi er egentlig ikke bare du konstruerer selv og bare opplever det. Så uttalte det sånn. Der stopper jeg. Så kan vi ta spørsmål, samtale, kommentarer.